president. Jeg har et spørsmål til finansministeren. Vi har mange som leser det finansministeren skriver, og jeg la merke til at 1.1.2012, det vil si ved inngangen til dette året, så sa finansministeren til Dagens Næringsliv, viste han til det gamle slagordet «Gjør din plikt, krev din rett», og det synes jeg var ganske flott. Finansministeren er jo øverste politisk ansvarlig for å forvalte den nasjonale formuen vår. Vi har mye penger på bok, men ikke minst så har vi store penger, store midler, store ressurser i menneskene i landet. Det er nesten blitt en politisk klisjé å si at mennesker er vår aller viktigste formue, men det er jo helt sant. Det er veldig viktig at vi har penger på bok, det er bra, men det er også veldig viktig at vi da har arbeidsføre mennesker i jobb. Man kan kanskje si at det er forutsetningen for den norske modellen. Det er at vi har et fellesskap som gjør at hvis man faller utenfor, hvis man blir syk, så skal man selvfølgelig få anstendige midler til livsopphold og kunne klare seg. Men det forutsetter også at de som faktisk kan jobbe, er i jobb. Høyre har foreslått ett tiltak blant mange for å få flere inn i aktivt arbeid, nemlig en forsterket aktivitetsplikt for mottakere av økonomisk sosialhjelp. Fra Arbeiderpartiet så har noen representanter sagt at dette er et forferdelig forslag. De har sagt at dette er det ikke for i det hele tatt, mens andre representanter har sagt at dette høres bra ut. Fra Sosialistisk Venstreparti så har vi hørt at Høyres forslag representerer et menneskesyn man kan bli dårlig av. Arbeiderpartiet og Høyre har jo tidligere hatt en slags storkoalisjon for nettopp denne arbeidslinja. Det kan være et viktig bidrag for å få flere over i arbeid, for å aktivisere folk i stedet for å ha dem på passive støtteordninger. Så mitt spørsmål til finansministeren er om han vil støtte en forsterket aktivitetsplikt for mottakere av økonomisk sosialhjelp. Statsråd Johnsen får anledning til å svare, men det er et spørsmål som åpenbart konstitusjonelt hører inn under en annen statsråd, fordi det er et spørsmål om et konkret virkemiddel. Statsråd Johnsen får allikevel vurdere om han vil kommentere de finanspolitiske sidene av saken. Ærede president, ja, finansministeren og regjeringen er for en forsterket arbeidslinje. Det gjennomsyrer politikken, det gjennomsyrer den måten en har innrettet arbeidsmarkedstiltakene på, det gjennomsyrer det en har gjort av endringer i uføretrygden, for eksempel i forhold til det å få arbeidsavklaringspenger og endre systemet slik at arbeidsmarkedspolitikken blir mer aktivitetsrettet. Det er det ene. Det andre, der er jeg helt enig med representanten Isaksen, og det er at det å investere i arbeidsstyrken, det å investere i foredling og utvikling av arbeidskraften er det viktigste dette samfunnet kan gjøre. Arbeidskraften utgjør mer enn 80% av nasjonalformuen, og vi har brukt regnestykket tidligere at mens oljeformuen utgjør altså en 7-8%, og jammen skal det være flink til å plassere oljeformuen for å få samme avkastning som du vil få ved å øke avkastningen av arbeidskapitalen i Norge, eller kapitalen arbeid i Norge, med 1%. Så det å sørge for at folk har jobb, sørge for å ha lav arbeidsledighet og høy sysselsetting er grunnleggende for den norske modellen. Så er det også slik, ærede president, at det gamle slagordet fra fagforeningsfanene om «gjør din plikt, krev din rett» har sin gyldighet også i dag. Fordi at det innebærer to ting. På den ene siden at ingen skal være usikker på at dersom du i en periode av livet detter ut av arbeidslivet, blir syk eller på andre måter ikke er i stand til å brødfø deg av eget arbeid, skal ha et sosialt sikkerhetsnett. Så innebærer også det at det er viktig at du stiller krav til de mennesker som også skal bidra i samfunnslivet. Så det er en del av den store samfunnskontrakten, og jeg har ingenting imot, ærede president, på mer generelt nivå å diskutere akkurat det, men som presidenten sa, jeg vil vokte meg vel for å gå inn på arbeidsministerens enemerker i denne spontanspørretimen. Røe Isaksen til oppfølging. Takk, president. Vi kan holde oss til makrotallene. Dette her påvirker også selvfølgelig makrotallene. Det er åpenbart viktig, altså det mest avgjørende sannsynligvis for velferden i Norge, det er å ha mange mennesker i jobb. Og ofte så liker jo Arbeiderpartiet finansministeren å påpeke at det har blitt flere sysselsatte, altså at det har aldri vært flere sysselsatte i Norge enn tidligere.
Eneste utfordringen at hvis man ser litt bak de tallene, så det noen problemer med det som det skurrer litt. Den ene årsaken selvfølgelig at det blir flere sysselsatte, rett og slett fordi det blir flere mennesker i Norge. Det skyldes delvis innvandring, men det skyldes også at nordmenn får barn. Finansministeren har jo selv bidratt godt i det henseende, men jeg vet ikke om regjeringen skal ha æren for flere barn. Jeg tviler vel på om finansministeren har lyst til å ta på seg ansvaret for flere barn enn de han har også. Hvis man ser på sysselsettingsgraden blant de mellom 16 og 74, så den akkurat lik i dag som den var i 2005. Samtidig går sysselsettingsgraden ned for de under 24. Det blir flere funksjonshemmede utenfor arbeidslivet, og det blir også flere unge sosialklienter. Hva ønskes finansministeren å gjøre med det? Generelt sett når det gjelder arbeidslivet og på en måte arbeidslivets godhet, som jeg vil velge å fokusere på, det viktig, og jeg tror at både representanten Røe Isaksen og undertegnede kan bidra til å skape gode holdninger hos sine barn i forhold til arbeidslivets godhet som en arena både for å skaffe seg inntekt og for å realisere framtidsdrømmer som den enkelte har. Det tror jeg viktig at en skal jobbe med det. Og så jeg er jo enig med representanten Røe Isaksen i at det at du i mange kommuner nå for eksempel ser en vekst i unge sosialhjelpmottakere, det at du ser en vekst i unge uføre, en utfordring som vi alle må ta på alvor. En måte å ta tak i dette på, som åpenbart vil virke, å sette inn en sterkere og større innsats i skolen for å hindre at unge mennesker tar ut av utdanningsløpet. For det viser seg også ved undersøkelser at det en nær sammenheng mellom det å dette ut av utdanningsløpet og senere havne over på for eksempel sosialhjelp. Så det mye å ta tak i, men jeg glad for at det en felles holdning til å styrke arbeidskraften, ærede president.